Kort og godt presenteres av Viken Gartneri, Salma, Snadder og Snaskum og Bunnpris. Velkommen til Kort og godt, Vesterdal. Ja. Hva skal vi lage i dag? I dag det en veldig sånn kul rett, synes jeg selv. I dag også. Kanskje noe som ikke så veldig selvfølgelig i matverden, men jeg skal love dere, hvis dere gidder å ta tid til å lage retten her, så blir dere overrasket over hvor fantastisk godt det. Og så det ganske enkelt som alt vi gjør. Vi har fått tak i en oksefilet, en ytrefilet. Og den der er desidert det mest kortreiste produktet vi klipper i den serien her. Gården ligger 239 meter unna der vi lager programmene. Røst og øvre, starten på Sædersmeran, til venstre, der går dyrene og beite. Det er av skotsk høylandsfe. Unik kvalitet. Og vi har spist det rått i sted. Ja, det var helt fantastisk. Og det, folk tror det livsfarlig, men det jo bare kjempegodt. Jeg trodde jo det før å til. Med litt salt på. Knallgodt, altså. Vi skal ikke servere en rå, for det er kanskje litt smalt, litt for spesielt interesserte. Ja. Men vi skal steke den. Sånn blir helt sånn rosa fin i midten. Og da må brune den godt først, for hvis du hiver den rett inn i ovnen, uten å på en måte ha lukket kjøttet, så vil alt det gode bare ringe ut og se veldig trist ut. Så vi skal få litt sånn... Det er noe. Ja, vi skal kose litt, men vi skal få litt sånn glød igjen da. Sant? Du snakker jo med dere nede, du. Jeg kan jo godt ha sovet med deg, altså, for den del. Sånn. Stekpannet varm med bare nøytral olje. Sånn. Åh, for en del! Og så litt hvitløk. Jeg synes det har overgått deg i sesongen her med hvitløk, Lars-Erik. Men jeg liker jo hvitløk, men jeg liker ikke rå hvitløk. Det vet jeg. Nei. Det er liksom vi skiller mellom tøffinger for Levanger og dansebandmusikere for Sølia. Så her, du. Sånn kan bare hvitløken få varme. Lukter jo fantastisk, vet du, allerede. Pass på så vi ikke mister... Det full gass nå. Nei, det var full gass, så tok han litt ned, for da så det var litt varmt, men dere må på en måte kjenne godt på, da, sant? Men du bruner ikke begge innan du skal da, da. Nei, vi la ordentlig... Her, ja, den var fin, da. Den var veldig bra. Ja. Skorpe, på en måte, på... Men snur den på øyekant, da? Jeg skal ta den, ja. Ja, ja. Smør. Ganske... En god skjei, da, med smør. Jeg synes skjeiene blir mindre og mindre, da. Før så var det jo en god skjei, det var jo nesten dere. Vi gjør ingenting om det blir. Det blir en til. Litt timian har vi der. Der, ja. Ta en god sånn busk av det nedi. Da vil jeg sprute bittelitt, så vil jeg ha nasen nedi, helt nedi nå. Og så kommer Vesterdal-trikset. Nei. Der, det er bra å ha caps på det. Ja, ja. Sånn. Den her får bare ligge nede her, ikke sant? Har du her oppå. For et bilde. Det ser jo kjempegodt. Kunne jo ikke det nå, vi. Så bare. Sånn. Og det er jo du kjent for dere øsinga di. Der har du hyllet med mange herrens år, men det. Det er jo ikke bare her. Det er jo sånn vi gjør det på de som har herre som yrke, sant? Det blir jo bare bedre av det. Ja. Men igjen, det er jo temperaturen her det handler om. Ja, og sant? Der bommer jeg ofte. For min del har det blitt veldig mørkt. Ja, da får du noen sånne smaker inni her som ikke er så god. Veldig sånn bittre. Ja, hvis det blir brengt, sant? Ja. For det er forskjell på å karamellisere noe og brenne det. Vi skal ha litt sitronskall. Det er ikke enkelt, altså. Jeg har brent mange ganger og gjør det fortsatt også. Men som sagt... En av hovedgrunnene til å lage god mat er å lære seg å kontrollere temperaturen. Det handler mye om det, ja. Sitronskall, og jeg nevnte det før, hvis du bruker sitronskall, så bruk økologiske sitroner.
For da du sikker på at du ikke får deg bensin og diesel og rundt opp og sånne ting. Som ikke... Livsfarlige. Det ikke godt, men du hever deg bare opp her nå. Rett oppi. Så her, du. Det er ikke feil å ta noen dråper over deg, altså. Oppi her. Det er bare godt, det. Så her. Sånn. Skjønner jeg. Det er viktig at du får med alt det gode, vet du sant? Oppå her. Du kjenner en situasjon. Ja, jeg kjenner. Kan jord, ikke sant? Jeg sier jeg kjenner, men jeg kjenner den faktisk. Sånn. Skal vi ta en... Bare type ildfast form, eller... Eller lignende. E-L, ja. Hvis du har sånn stekpanne som du kan sette inn om, så er jo det kjempefint. Ja. Men her kan du anrette inn etter noe, vet du. Ja, ja. Du må kanskje skjære opp først. Så sånn. Her, har du... Ja, du har dere oppå, ja. Ja, ja. Det bruker jeg å gjøre. Her er jo selve... Essensen da, vet du, sant? Laken i livet, ja. Laken i livet. Så her, sånn. Men jeg sa vi skulle lage en majones etterpå. Mens det her... Godgjør seg, eller blir ferdig. Men hva er, skal her inn i stekeovnen nå? Ja, det skal i stekeovnen. Kjernetemperaturen da? 54-55. Oh, da er det litt sånn rødt da, vet du. Det er saftig. Oksekjøtt, hvis det kommer... Nå er veldig mye over 55-56 grader, så mister en mye av dere gløden, synes jeg. Det blir men litt sånn oksestek. Men en grad fra eller til, har det faktisk noe å si, da? Nei. 54-57, da? Det har mye å si. Det har det. Det er en grunn til at vi steker roast beef på 55 grader. Sant? Men jeg skal lage en majones etterpå. Og så eter jeg en sånn fan av rå hvitløk. Men her har jeg en hvitløk som er stekt. Den kan jeg bare putte på glasset, så har jeg med en til majonesen. Her tar ca. 20 minutter i ovn. Jeg snuser ikke, jeg bruker et kjerne sånn termometer. Da hadde du garantert suksess. Hvitløk. Litt sennep. Litt eddik. Bruk en litt god eddik. Trenger ikke å være en sånn som koster sånn som har polpriser, det trenger ikke. Men ikke sånn... Sånn 7%, det synes ikke jeg er noe godt. Ikke den sånn. Det gikk jo veldig lite også. Ja, ja. Så en sånn flaske som er det her. Det har du lenge av. Vi skal ha litt kapers. Jeg fikk jo sånne julegaver til her for 3 år, så jeg har den inne. Ja, men det brukes kun ved spesielle anledninger. Høytider. Kapers, en 4-5 sånne. Det er også en ting du har lenge, altså. Det ja, sånn, jeg bruker det mye av. Det er en sånn enveis-investering for å gå inn i majonesmiljøet. Det koster en par hundre kroner å gå inn i miljøet som en sånn avgift. Og så kan du bare kjøre på. Da har du det. Røkt makrell. Det synes jeg er bare helt fantastisk godt. På brødsjøvann, nystekt brød, smør og så røkt makrell. Sånn varmrøkt, vet du. Du kan liksom smøre det over. Det er godt, jeg tuller litt. Men vi tenker på sånn flykrasje, sånn makrell. Sånn, ja, da får vi litt sånn... Like det, vet du. Jeg gjør det også. Men ha noen biter av det. Pass på at det ikke er bein igjen. Det er jo ikke noe. Men når du kjøper sånne pakker, så er de jo veldig flinke til å... Det er jo som regel ikke bein i. Nei. Sånn. Et egg må vi ha. Jeg stopper jo snuten i alt. Så her, du. Eggene er for Rias, en lokalprodusent på Levanger. Hva var han kalt eggene? Du fikk et sånt brett med sånn... Rare egg, var det? Rare egg, og det var forskjellige farger på dem. Det var fint. Grønn, noen... gul, blå, røde. Noen brune, noen hvite, gjør ingenting. Men det var kjempeartig, så det er... Stavmikser, kjør her litt sammen. Lag en slush, ja, det... som ungdommen sier. Her ser jo ikke noe sånn kjempedelikat ut da, enda. Mange synes jo det er kanskje veldig rart å putte røkt fisk i majones, men prøv det. Det er kjempegodt. Og så kommer liksom greia da. Oljen. Og det må du ha en sånn tynn stråle på. Ja, helst det. Og her skjærer jo det seg ofte da. Hvis du pøser på for fort, ja, så skjærer det seg. Eller du kan, det tror jeg har vist en annen gang, og blande og la en guffa, tømpe olje, og så dra opp sammingsen. Det er jo godt. Ja. Sånn. Så her det. Det ser så enkelt ut, men her er faktisk ikke så veldig vanskelig. Det bare bruker litt tid på her, så er det... Det er veldig sånn tilnærmelig. Ja. Det er Robert Mære-nivå på.
Det er jo mye salt sant, i en sånn røkt makrell. Så ja. Det, du slipper å ettersalte det. Fantastisk sånn god røyksmak. Litt salt. Litt salt, ja. Så her. Litt god livnolje for å få en litt sånn raffinert smak. Og litt sitron. Sitron majones, noe som heter det. Ja, det får du se på tube til meg. Ja, ja. Sånn. Det fantastisk ut. Tar du den og legger den til deg. Tørk opp litt. Der. Kan vi ha litt, hvis du har noe bladpersille, eller ja, der ja. Kan vi ha litt av det oppi? Det er bare godt, vet du. Og så ser det veldig frisk ut da. Men det var litt kult med Norgeskassa da. Det var ja, jo født for oppgaven da. Det er jo, tar du setten meg tilbake, du. Det er jo perfekt å lage majones i Norgeskass. Ja. Det ser veldig kult ut da. Ikke minst det. Sånn. Det er greit at det er veldig fin kutta. Ja. Så her du, så her. Oi, oi, oi. Og da blir det en veldig fin farge da. Sånn. Så her du. Og du har jo kunnet, hvis det har vært litt lat, så har du bare puttet hele urta nede. Og... Men det blir helt det samme. Men du må kutte dem for hånd. Ta luktetesten igjen da. Sånn. Det var fantastisk ut. Det lukter faktisk veldig godt, og det lukter ikke så veldig mye av den der røkte. Nei, men den gode røykaromaen, som er bare den vi er ute etter. Mm. Fiskemajones til kjøtt. Kanskje litt rart. Ja. Men det finnes en italiensk rett som heter vitello tonnato, som er erkeklassisk italiensk. Det er det kalvekjøtt som er stekt rosa, skjært i skiva med en tunfiskmajones på. Så det er på en måte der inspirasjonen kommer litt ifra. Da. Men tunfisk har vi noe tradisjon for å bruke her, men røkt makrell har vi på en måte alltid spist. Så det er kult å bruke gamle norske ting, egentlig. Det er litt kult, for det eneste jeg kan på italiensk er jo pizza. Ja, det stopper jeg. Jeg kan si, kanskje spansk det. Skal vi gjøre ferdig oksefilet i ovn, og så skal vi anrette det på en fin måte. Da har kjøttet ligget, eller stekt ferdig, 180 grader, cirka 20 minutter. Det er litt sånn avhengig av hvor stor den ytrefilen er, sant? Vi har fått noen ytrefiler som er sånn, som en sånn serviett, for noen som er sånn. Så føler jeg litt frem da. Men, og bruke et stekketermometer. Ja, det funker. Hvis du ikke har kokkehjertet. Da kan du legge handen opp og føle deg frem. Sånn. Nå har den hvila. Hva er det for noe? Nå er den kald. Altså ikke kald, men kjenn på den. Den er ikke varm, sant? Nei. Og det er dit vi skal ha den da. Lunka, ja. Lunka. Temperert. Så er det. Det ser jo bare, det lukter jo kjempegodt, sant? Det kan vi bare ta av. Åh, det er jeg som sa ikke, jeg. Ja, du har jo det. Ja. Det kan hende jeg gjør, så men da... Men det er ikke noe kamera på det, altså. Skal jeg skjære det i tynne skiva? Tar vi den... Se her da. Den du er god til å være rødlegger, altså. Se her, min gode kumpan her. Veldig, veldig bra. Jeg må si, altså. Og så er det jo smak bak, sant? Jeg liker jo en sånn. Noen liker den når den er mer stekt, og noen liker den når den er mindre stekt. Men stek den sånn som du vil ha den, tenker jeg. Også, hva søtt du sa nå, det er helt smak for alle, liksom. Men, som dere ser, så ringer ikke kjøttkraft av henne. Det er på en måte å hvile en stund. Og så, det som er viktig, da, eller det som... Sånn målelig sånn kvaliteten på den som har stekt. Handverket, tenk på den. Hvis den har vært veldig sånn grå rundt her nå. Ja. Det har ikke vært noe bra. Ja, det har ikke blitt med. Ja, da har du vært litt for frisk med varmen. Sånn. Den skal være liksom jevnt rosa. Jeg synes du, det er så artig at du er så grådig på skivene, og det blir så fint. Ja, det skal bli litt fint, eller så. Jeg bruker dem sånn, jeg. Ja, men her er ytrefilet. Ja. Og ytrefilet er et kjøtt som er... Veldig, veldig magert. Det er veldig lite fett. Det fettet som er på ytrefilen, som er sånn kappe oppå. Så det er et utgangspunkt. Det kan være veldig tørt. Det er sånn svin ytrefilet. Det synes jeg er et veldig dårlig kjøtt. Det er veldig vanskelig å
få skikkelig godt. Derfor skjærer jeg tynt. Så enkelt er det egentlig. Men det er jo et kunstverk da. Han er flink uten altså. Du, da skal vi andre etterre på en litt sånn kul måte. Ta-ta-ta! Trondheims fat! Ja. Det er det absolutt siste innen tallerkena nå for tida. Jeg hang nøkkelen min på her, så da ble den Vesterdal sur. Jeg trodde det var nøkkelopphengeren. Nei, her er noe veldig fint nok. Ja, modern. Sånn, den majonesen med røkt makrell. Sånn. Skal vi lage en bitteliten sånn urtesalat? Oh. Så får bare... Trondheimsurta og senep, kanskje? Ja, bare sett ned, så kan jeg bare kutte her. Noen få sånne blad. Her er frosta kvalitet, altså. Her er fantastisk. Også litt sånn for den observange ser, da. Så ser man... Den estetiske ser. Dere har den jo laget før. Ja, har det. For at dere funker til nesten alt. Litt salt. Litt sitron, og litt olivenolje, litt pepper. Og kan jeg få danne den litt? Ja, ja ta litt olje på det. Sånn, ja. Sånn, bare vend salaten fint til den. Så bare rydder litt nå. Så her blir det litt mer sånn servennligere. Jeg vet ikke, jeg ser det. Sånn. Bare nå er her i et måltid. Se her. For en veggis, for eksempel. Ja, ja. Det er fantastisk, altså. Kan du henge fra nøklene her, mens du vet? Nå tenkte jeg å ta dere kjempeflotte kjøttet her. Nå vet jeg noe som ringer eller noe sånt her. Det er desidert det mest kortreiste kjøttet som vi snakket om. 250 meter unna her. Salte bittelitt. Og så tenker dere sikkert, men det er jo ingen i verden som lager dere til middag. Nei, men det er et middag her. Det er et sånn jeg har tenkt det. Her jeg tenkte jeg litt som... gode venner på besøk, ikke sant? Kan du for eksempel henge i gangen? Kan de få... Jeg er jo veldig på server mat yttergangen, vet du. Jeg skjønner ikke hvorfor, men jeg synes det er så fint når gjestene kommer, så står det liksom mat yttergangen, så første smøter jeg med rågod mat. Det er litt fint, da. Ja. Lettere eksentrisk, sånn. Men det vi nødt til å være for lag når du lager sånn kunst, så må det tas på andre ferdigheter. Ja, det er jo ikke... Det skjer jo... Jeg synes det bare ser kult ut. Ja, det gjør det. Litt annen presentasjon enn kanskje vi bruker på en vanlig tirsdag. Men så tøft. Ja, dere er tøft, altså. Litt potetgult her. Så bare salte bitte litt sånn på toppen her. Det var helt fantastisk. Dere er kunst. Dere er kunst. Det er kult mat. Og kjempeenkelt, følg den oppskriften til punkt og prikke, så garanterer Mære å undertegne det suksess. En liten investeringsramme på dere opphenget på en 3-4 tusen kroner. Bortsett fra det, så... Det kan du lage selv. Det kan du lage selv. Velbekomme. Kort og godt presenteres av Miele, Gold of Italy, Klostergården og Røros-Hetta.